Skunt! Det er alvorlig mulighet til å få epilepsi i løpet av denne filmen her, så har du noe til minne om det, så når du først har betalt billetten der, så er det fort at nei, gi faen, og så er det jo alt ikke det. Velkommen til Skunt filmanmeldelse. Meg og Agnes har vært og sett Thelma, en motlysproduksjon, og directed by Joachim Trier. Thelma blir da spilt av Eili Harbo, Anja, veninner, blir spilt av Kaja Wilkins, faren av Henrik Rafaelsen, ergo Trond, og Ellen Dorrit Pedersen spiller mor og Unni. Ok, Thelma er en uskyldig lite skolejente i Vestlandet, sendt til storbyen for å lære seg biologi og litt om livet. Og noe overnaturlige hendelser og ting i fortid, og spenningen begynner. Filmen er veldig norsk, det er ekstremt lite snakk. Jeg har ikke hørt så få setninger siden Dunkirk og Chaplin. Filmen begynner ganske greit, men så kommer det sånne lange dødperioder i midten, så ikke, ja, fenger meg helt. Ganske, filmen begynner episk, Kenny. Han begynner episk! Jeg mener, frem til du kommer liksom store poster med sånn Thelma-bokstaver dirrende på skjermen. Den der lille sekvensen jeg begynner med, den var genial. Det var bare sånn, ok, her er det noe. Det var virkelig sånn, det fikk meg investert. Det var ganske stiligt. Som vanlig med norsk film, så viser de ekstremt ofte når du skal reise fra A til B. Blant annet, så har de en, hvor de stresser av gårde, har med seg noen stoler, ser ut som de skal inn på rommet der hun bor, og så kommer de inn på Kina-restaurant. Så det ut som. Jeg tror ikke det var det de ville ha frem, eller, men det var litt kjedd. Ja, det var en litt bizarre hendelse. Mm. Kjenner vi ut av kroppen opplevelse, da bare, hva var det som skjedde? Ja. Kan glede foreldrene ned, og her bor jeg, og så låser de opp døren, og så går de inn, og så neste bilde, så sitter de på Kina-restaurant. Men det var sikkert, det var litt en leilighet. Hun som spiller Thelma her, hun synes jeg faktisk gjør en ganske god rolle. Veldig bra. Jeg tror at vi kommer til å se henne i ganske mange filmer fremover. Her har det kommet en ny liten stjerne på gang. Mm. Så hun ville komme til å bli kanskje ny Pia Kjelta eller et eller annet, I don't know. Hun er i hvert fall herfra, snakker vårt språk og sånn. Men hun gjorde en veldig god figur, og det samme gjorde faren, altså Trond i filmen. Absolutt. Det var en veldig snodig, creepy karakter, som ble forklart mer i løpet av filmens gang, som da gjorde at du forstod mer, og du fikk noe dybde på det, og det var bra spilt. Bra spilt. En ting som jeg ikke likte, det at vestlendinger ble noen gang fremstilt som kristen fundamentalister, noe ikke alle er, så jeg tenker at neste gang kanskje vi kan få artisten. Men, Kenny, det er sånn, altså... De kristne fundamentalisterne er nok mer interessante å plassere i bizarre situasjoner, for da får du bedre historier. Du kan ikke plassere i tjukkast Oslo. Men det er enda mer interessant, for da er Østlandsgjengen også med på helt eventyr. Helt korrekt. Det filmen hadde, at han fikk meg veldig lenge til å lure på hva som skjer, hvorfor er ting som de er, hvorfor oppfører seg sånn som de gjør, folk og sånn som de gjør. Jeg var intrigued, men det gikk litt sent. Det gikk litt sent. Filmen i dag på en spesielle måte... Der er jo veldig mye stemning i den, og mye musikk i filmen. Masse flotte bilder, for det er jo fra norsk natur og sånt, og det er jo alltid flott. Der er litt grann sånn Twilight-scener med folk som ser på hverandre. Ja, og... ja, men altså, det er et sånn filmdrakk som er litt uvant for å undertegne det da. Men det har sin effekt for en helt annen måte å gjøre film på. Jeg liker veldig godt deler av filmmusikken, spesielt den dramatiske delen. Jeg hadde litt mer problemer med den 80-tals-synt-tingen når The Big Revelation kom. Det var ganske brukbart investert i handlingen, og jeg var veldig spent på hvor de ville. Det ble tungt midtveis, men jeg synes avslutningen var ok. Det er nok folk som liker denne filmen enda bedre enn meg, men det er en brukbar film, og det er ganske bra til å være norsk for meg. 6 av 10 på Kenny P. Jeg satt jo i kinosalen, og jeg hadde jo mental kløer og sånn, som Kenny fikk oppleve. For det, begynnelsen av filmen, den var besnærende. Jeg ble dratt inn, og jeg var investert, jeg lurte på hvem dette her er. Karakterene var interessante, men det var langdryge perioder i midten av filmen som gjorde at jeg begynte å kjenne på alt om jeg levde og ikke måtte på. Tok seg opp igjen veldig bra på slutten, som gjør at det sitter litt sånn tankeegg inni her.
Så nå har jeg fått en dag på meg siden jeg så den, og det hjelper betraktelig på når det kommer sånne filmer, for de vokser på deg. De klister seg ned noen celler inn i det, og så bare muterer de, og så blir det helt forandret. Så jeg gir en 6 av 10. Hey. Så den blir anbefalt. Det er en opplevelse. Og det du sitter igjen med tanker etterpå. Tusen takk til dere som så på vår filmanmeldelse. Husk å gjøre tomler, det er utrolig viktig for oss. Kommenter under, har dere sett filmen? Har dere lyst til å se den? Var anmeldelsen ok? Vi snakkes til Great. Would you like to know more? Den beste plotten siden det mye, mye større plott og karakterregister. Velkommen til Skål Filmanmeldelse. Han er overvurdert av alle, for alle sier, jeg elsker Sopranos, men jeg...